Hallo, god morgen. Nå skal vi ha intro-video 10, og vi har kommet til slutten av funksjonskapitlet, hvor vi nå skal se på asymptoter. Vi starter med de individuelle oppgavene. Ja. Først så ser vi på det vi kaller for rasjonale funksjoner, og det er jo da rasjonale funksjoner som også har asymptoter. Så vi må da lære oss å kjenne denne type funksjoner. En rasjonal funksjon, det er en funksjon som har ukjent i både teller og nevner. Så det vi skal gjøre her er å rett og slett avgjøre om de er en rasjonal funksjon eller ikke. Kluet her ligger i at man kan muligens forenkle funksjonene, slik at de kanskje ikke er på en rasjonal form likevel. Så husk, rasjonal form. Det er da en form som dette her. Et eller annet algebraisk uttrykk deler på et annet algebraisk uttrykk. Det kalles en rasjonal funksjon. Så, la oss for eksempel se oppgave 2. Så sa vi da at g av x er lik x i annen pluss 3x pluss 2 delt på 2x pluss 2. Så trikset her er å se om det skjer noe i nevneren. Kanskje den forsvinner. Det første vi ser her er at 2 er en felles faktor her i 2x pluss 2, så vi kan trekke utenfor parentesen. Så vi får x i annen pluss 3x pluss 2. Deler på 2, og da blir det x pluss 1. Så da faktoriserte vi ut 2-tallet i nevneren. Nå er det kanskje x pluss 1 også en faktor i x i annen pluss 3x pluss 2. La oss se. Så hvis x er minus 1 her, som er nullpunkt her, så blir det 1 minus 3 pluss 2, det blir 0. Så x pluss 1 er en faktor her. Så vi vet at x pluss 1 er også på oversiden, og x pluss 1 er på undersiden. Spørsmålet er hva som er her. Så det jeg gjorde nå var å bare sette inn minus 1 inn i uttrykket her oppe, for å sjekke om minus 1 er et nullpunkt, og det var det. Og dermed så vet jeg at jeg kan skrive på den faktoriserte formen her, x pluss 1. For at de skal ha 2 der, så må jeg gange med 2 her, så det her blir x pluss 2. Det kan dere sjekke ut ved å bare bruke pilmetoden her også, og da skal dere få igjen x i annen pluss 3x pluss 2. Nå kan vi stryke her og her, og så får vi x pluss 2. Er dette en rasjonal funksjon? Nei, for at den har ingen uttrykk her, b av x, som en rasjonal funksjon skal ha. Så dette her var ingen rasjonal funksjon. Dere skal gjøre de andre oppgavene i samme ånden. Deretter så skal vi lære oss litt å kjenne dette her med definisjonsmengde og verdimengde, og hva var nå det? Så vi kaller gjerne definisjonsmengden for df, hvor f da henviser til navnet på funksjonen. Så her blir det dg, og her blir det dh, og her blir det di. Og hva er det vi skal ha? Jo, vi skal ha en mengde, en definisjonsmengde. Og en definisjonsmengde forteller oss hvilke x-verdier som er lovlige. Og her ser dere at vi har en enkel brøk, 1 over x minus 2. Så da er spørsmålet, kan x være lik 2? Nei. Da har du 1 delt på 0, som er tull. Kan x være alle andre verdier? Ja. Kan putte inn hva som helst, bare ikke 2. Så definisjonsmengden er sånn som dette. Han går fra minus uendelig til 2, men ikke inkludert 2. Så vi må ha en sånn skrå klamme for å si at 2 er ikke med. Men dette her er da på venstre side av 2. Og så må vi ta union på høyre side av 2.
Ok? Så dette her ser sånn ut, hvis du tenker tallinja, det er alltid lurt. Du har tallet 2, og så står det sånn. Og da er det alt som er på den siden her, og så er det alt som er på den siden her. En annen måte å si dette her på, er at vi kunne også skrive R, som er hele tallinja, minus tallet 2. Det er også et ekvivalent svar. Samme mengden vi snakker om. Hvilken dere skriver opp er opp til dere. Så skal dere finne de andre her. Så er det verdimengden, og verdimengden er hvilke verdier funksjonen kan ta, altså høyden langs x-aksen. Og da skriver vi V av F. Og igjen så er det en mengde vi skal ha tak i. Den forteller oss da hvilke verdier vi kan få. Og igjen så ser vi at hvis x blir veldig negativ, så blir også f veldig negativ. Så jo større, jo mindre x blir, jo mindre blir funksjonen. Omvendt, hvis x blir kjempestor, 1 milliard, så blir også funksjonen f, den går da mot 0. Ikke sant? Den går mot 0. For da, hvis brøkken nevner den er liten her, så blir funksjonen 0. Men blir den noen gang 0? Så den blir aldri 0. Så vi vet det, at vi kan ta alle negative verdier opp til 0, men ikke med 0. Hvis vi nå nærmer oss 2 nå, så la oss si at x kommer til å bli 1,99999999, så blir det tallet i brøkken her veldig, veldig stor. Og jo nærmere tallet 2 vi kommer, avhengig av om vi er på oversiden eller undersiden, jo større blir verdien. Så 2,11, skjt! 2,11. Hvis vi har 2,11111 her, så får vi da altså et positivt, men veldig lite tall, så vi får pluss uendelig. Så vi må ha da union 0 pluss uendelig. Og igjen så kunne vi skrevet det her som alle reelle tall minus 0. Så kan vi skrive her på samme måten. Den der kaller vi da for VG, den der for VH, og den her for VI. Så her skal dere rett og slett undersøke hvilke verdier funksjonen kan ta. En måte å gjøre det på er å bare tegne opp i GeoGebra, så ser dere hvilke verdier den kan ta. Det er kanskje et veldig lurt triks. Da får dere et visuelt bilde på hvilke funksjonsverdier funksjonen kan ta, altså verdiområdet. Så det anbefaler jeg. Så her står det også som en fotnote. Dersom dere er usikre på, så plott gjerne funksjonen i GeoGebra. Da ser dere med blått øye hvilke funksjonsverdier den har. Så antar at vi har den rasjonale funksjonen her. Det som er spesielt med den her, er at telleren nevner er lineære funksjoner. Altså telleren er ax pluss b, og nevneren er cx pluss d. Så en funksjon som er den formen der, den kalles for en hyperbel. Så første spørsmål er, hvis nå c er 0, altså parameteren c er 0, vil da funksjonen r være fremdeles en rasjonal funksjon? Så det dere må gjøre da, er å bare skrive sånn her, r av x. Så må dere sette inn da 0 for c. Så det er ax pluss b er 0 ganger x pluss d. Hva blir dette her? Jo, den er jo 0. Så da kan vi skrive ax pluss b dele på d. For 0 ganger x er 0. Ja, da står det her a delt på d da. Ganger x pluss b delt på d. Så da er spørsmålet, hvilken type funksjon er dette her? Er det en rasjonal funksjon? Eller er det en annen funksjon som vi kjenner ganske godt?
Det skal ikke svare på. Hvis vi nå setter a lik 0, d lik 0 og c lik 1, så får vi dette uttrykket her. R av x er lik b over x. Og her har vi plottene. Så det første dere skal gjøre er å regne ut dette arealet her. Så hvordan regner vi ut arealet av et rektangel? Jo, høyde ganger bredde. Så hva er bredden? Og det er jo x0. Så hva er høyden? Dette er jo funksjon r, så vi vet akkurat hvor høyen er. Han er lik b over x. Og i punktet x0, så det er b over x0. Det er høyden. Så arealet er lik høyde ganger bredde. Det skal dere få lov å regne ut selv. Og da får dere et interessant svar, som dere skal svare på her, nemlig om arealet a er avhengig av det punktet x0 som vi plasserte. Så hvis vi nå hadde plassert punktet her i stedet for, så her var x0, hva er da arealet? Samme, må man tro. Da kommer vi over til asymptoter. Og hva er det vi skal med asymptoter? Asymptoter, det er grenseverdier, det er ytterpunktene. Det er hvordan funksjonen opptrer i det lange løpet. Og når det gjelder rasjonale funksjoner, så er asymptoter en viktig hjelpemiddel, både for å se på long-term virkninger, men også for å kunne enkelt plotte opp funksjonen uten å være 100% nøyaktig. Altså, det er enkelt å kunne skissere hvordan de rasjonale funksjonene ser ut. Så vi går tilbake til det her nå eksempelet som vi har hatt tidligere i kompendium, hvor vi har en kostnad som er gitt ved en annen grads funksjon. Og da kan vi, dette her er jo totalkostnaden, så kan vi da dele på antall enheter som for å få enhetskosten. Og da får vi den funksjonen her. Og den har vi tegnet her i rødt. Og her har vi en asymptote som forteller hva verdien blir når x går mot uendelig. Så det dere skal gjøre er å finne den uttrykket for den linjen her. Så denne linjen her er sånn som det her da. Og det vi må gjøre da er at vi må se litt på det uttrykket her, c av x, som ser 0,01 x i annen pluss 200 x pluss 5000. Ok, så deler vi på x. Hva kan vi skrive det som? Jo, vi kan dele på x på alle ledder her i telleren, så får vi 0,01x pluss 200, så 200 ganger x delt på x, det blir 200, pluss 5000 delt på x. Så nå, her kommer kluet da. Så når x blir veldig stor nå, altså når x går mot uendelig, hva vil den røde linja, eller den røde grafen, gå mot, nemlig den blå linja. Så når x er veldig stor, hva skjer med det leddet der da? Så når x er nesten uendelig, så blir det der 0. Og da går vi, så sier vi bare x går mot uendelig sånn her, det skriver vi bare pil mot uendelig, så vil vi da få 0,01x pluss 200. Ok, og det vil da være funksjonen for asymptoter. Funksjonsuttrykk for asymptoter. Oi. Det skulle jeg ikke ha.
Skal vi se. Technical issues. Sånn. Yes. Litt svett, men ok. Neste oppgave. Så har vi gitt den funksjonen her. 1 over x i annen. Så vi tegner den opp her. Og her skal vi da også finne asymptotene. Og asymptotene finner vi på to måter. Vi har horisontale asymptoter. Horisontal. Det er når x går mot uendelig. Og vertikal. Er når nevner går mot null. Så når x går mot uendelig her, hva vil funksjonsverdien gå mot h? Jo, den går jo mot null. Så f av x er lik null når x går mot uendelig. Så y er lik null, altså når y er lik null, er horisontal. Asymptote. Tilsvarende skal dere gjøre for den vertikale, men da må dere finne ut når nevneren er null, og det er ganske åpenbart her. Så dette er en relativt enkel oppgave. Da øker vi vanskelighetsgraden litt, og så skriver vi en hyperbel på den formelen her, og legger merke til at det er en hyperbel, fordi at teller og nevner er lineære funksjoner. Og grafen vil se sånn som her ut. Så her ser dere med blått øye asymptotene. Og her. Litt dårlig den vertikale der. For den går gjennom punktet 4 hvis man kikker godt etter. Så den går gjennom punktet 4 her. Så vi kan jo ved det blotte øyet bare se hva asymptotene er her. Nemlig x er lik 4 og y er lik minus 2. Det er asymptotene. Men vi skal regne det ut. Ja, og for å regne det ut, så må vi først skrive opp skrive om funksjonen til den formen der. Og det er for å se hva slags funksjonsverdi vi får når x går mot uendelig. Så dette her er en ren algebraoppgave. Det skal ikke vise til dere. Det skal dere få lov å jobbe med selv. Her er det bare å skrive om brøkken. Men når vi skal finne asymptotene, så ser vi det at hvis vi har f av x er lik 2 minus 6x delt på 4 delt på x minus 1, så ser vi det at når x går mot uendelig, hva skjer? Jo, den biten der, den går mot null. For når x blir kjempestor, så blir x 6 delt på x null. Den der er også null. Så da får vi 2 minus 0 delt på 0 minus 1. Det skal dere få regne ut selv. Da finner dere den horisontale asymptota. Den vertikale finner dere når vertikal når nevner er lik 0. Hva er det? Jo, nevneren er jo 4x minus 1 må være 0. Da er spørsmålet, hva skal x være da? Det ser vi jo. 4 på 4 er 1. Så når x er lik 4, så får vi den vertikale asymptota. Her er det enda mer sammensatt oppgave, ser dere. Og nå har vi gått fra en hyperbel
til en litt høyreordens rasjonal funksjon, nemlig at telleren her er andregrads funksjon. Og igjen så må vi skrive om funksjonen. Igjen så ser vi det ved å tegne opp i GeoGebra hvor asymptotene er hen. Lager to der. Men den skrå asymptoten er jo kanskje litt mer tricky å finne tak i, så la oss se hvordan vi gjør det. Ja, det var jo. Så f av x kan da skrives om til den formen her. Og det er jo litt interessant. Hvordan gjør man det? Så hvis vi ser tilbake igjen, så var dette her som var funksjonen. Men legg merke til at vi har lov til å ha en rasjonal ledd her i tillegg. Så det eneste vi skal gjøre er å håndtere de to første ledda. Så for å hjelpe dere her, så f av x som er lik 4x i a-en minus 8x minus 1 er på 2x minus 4. Så legg merke til at 2x minus 4 er fremdeles der med den leddet der. Så det vi gjør er at vi splitter opp telleren i to deler, det har vi lov til. Så 4x i a-en minus 8x deler på 2x minus 4 minus 1 delt på 2x minus 4. Legg merke til nå at nå har jeg fått den bakerste leddet der. Se her, dette leddet her er det leddet der. Så da så jeg på hva jeg skulle fram til, og så gjorde jeg den splittingen her. Den er helt ok, for her ser dere at nevner er den samme her, så vi har en fellesnevner, så vi kan egentlig bare slå dem sammen og få det uttrykket der. Deres jobb nå er å forenkle dette uttrykket her, slik at dere får uttrykket i oppgave E. Når dere nå skal i oppgave F finne asymptoter, så skal dere bruke denne her og finne ut hva f av x går mot når x blir kjempestor. Og da kan det kanskje ha noe med at det leddet der går mot null. Yes, da har vi kommet til gruppeoppgaven. Og gruppeoppgaven i dag, den er særdeles viktig. Dette her er eksamensrelevant stoff, så denne gruppeoppgaven her nå, den er eksamensrelevant. Dette har vært gitt i eksamensoppgaven tidligere, og er et kjært og kjent problem, type problem, som forekommer ofte i økonomi og i logistikk. Så her er det et veldig anvendt problemstilling. Vi skal se på såkalt LP-problem. Og hva er LP-problem? Jo, det er linjære programmeringsproblem, heter det. Det er en måte, det kommer fra gammelt av. Og det vi egentlig prøver å finne, det er optimale løsninger når vi har flere variabler. Og vi har en grunnleggende setning at for et optimum for et LP-problem, finn ved hjørnene i mulighetsområdet. Så det som skjer er at vi har et eller annet område her som vi kan være innenfor. Dere kan tenke dere at vi har to, legg merke til at det er todimensjonalt her. Så vi har to variabler. For eksempel hvor mye skal vi produsere av vare A og hvor mye produsere av vare B, ikke sant? Og så har vi restriksjoner, for eksempel hvor mye kan vi produsere. Og vi kan da velge mellom alle mulige verdier innenfor det området der. Og her kjenner dere igjen allerede fra oppgave 1, husker dere det? Altså øving 1. Husker dere når vi hadde disse områdene hvor vi fikk i oppgave å beskrive disse mengdene? Ja, nå kommer det igjen da. Og nå kommer det i en særdeles anvendt område, nemlig innenfor logistikk og økonomi. Her snakker vi om hvor mye skal vi produsere av to produkter, og de må nødt til å være innenfor dette området her.
hvor mye vi skal produsere. Det problemet vi skal se på, det er et fiksjon. Det er fiksjon, men det handler om Glamox. Og Glamox er en produsent av lysarmaturer her i Molde, plassert midt i byen. Og Glamox leverer produkter til forhandlere over hele verden. Og er ganske stor i Norge. Deriblant USA. Så vi skal i denne oppgaven se på transporten av varmeovner av en eller annen type. Den der der. Så det er ett type produkt her som vi ser på. Så spørsmålet er, vi skal da levere dette her til to byer i USA, Los Angeles og Miami. Så dette her er et transportproblem. Ikke et produksjonsproblem, som vi nevnte innledningsvis, men dette her er et transportproblem. Så den blir produsert på fabrikken her i Molde, og skal transporteres til Los Angeles og Miami. Det er utgangspunktet vårt. Da er det sånn at Glamox har to rederi de kan velge mellom for å sende disse armaturene over til USA. Og de sender jo gjerne masse i slengen, så dette her er jo litt fiksjon, selvfølgelig. Men det er for å få frem et mulig poeng. Så vi har to ruter som vi har, og så har vi to rederi vi kan bruke. Og det blir jo til sammen fire, blir det ikke? Fire størrelser som vi må forholde oss til. En rute, hvor mye skal vi sende av, hvor mye skal vi sende fra via CMA Group, og hvor mye skal vi sende fra Hapag-Lloyd. Det var to variabler, men så har vi en annen rute, og da har vi to til. Så vi har fire. Jeg har ikke hjelp å snakke om det at ja, når ting begynner å bli firedimensjonalt, ja, da er det ikke så enkelt å få et geometrisk, visuelt bilde over situasjonen. Sant? Da er det regning, da er det algebra som er trikset. Og nå begynner vi å bevege oss inn i den verdenen her, hvor den intuitive situasjonen vår, den intuitive hjelpen vår, ikke er så god lenger. Vi har tross alt fire dimensjoner. Vi skal bestemme hva da? Vi skal bestemme først antall varmeovner som skal sendes til Los Angeles via CMA Group. Og så skal vi ta antall lysarmaturer som skal sendes til Miami. Så vi har to plasser, og så spør vi hvor mye skal vi sende via CMA Group. Det gir vi to variabler, X1 og X2. Så hvis dere tenker Glamox her, så tenker vi LA her og Miami her, så går det blir det sendt en eller annen mengde X1 her via CMA Group. Så 1 refererer til CMA Group. Nei, X refererer til CMA Group. 1 refererer til Los Angeles, beklager. Sånn. Og X2 er da hvor mye vi sender til Miami via CMA Group. Så det var jo to beslutninger. Så dette her kalles gjerne en beslutningsvariabel. Og dette her er logistikk, folkens. Derimot så har vi enda et transportselskap, et rederi vi kan bruke, nemlig Hapag-Lloyd. Og dem kaller vi Y1 og Y2. Ok. Så hvor mange variabler har vi her? Vi har X1, X2, Y1 og Y2. Vi har fire variabler. Da begynner det å bli trikket å tegne opp ting. Går ikke an å plotte dette her inn i GeoGebra lenger. Enig? Vel, men vi vil ha noe vi vil optimere. Hva er det vi ønsker å optimere? La oss se på det. Så dette her er beslutningene våre. Men det finnes kostnader her, ikke sant? Og det finnes visse krav som skal være oppfylt. La oss ta en titt.
Først så antar vi at kosten er gitt ved dette uttrykket her. Legg dere merke til at her står det 70 ganger x1, 90 ganger x2, 20 ganger y1 og 60 ganger y2. Så det kan vi egentlig tolke som enhetsprisen for å transportere en enhet med det gitte selskapet til den nyttige destinasjonen. Så det er kostnad. Og logistikk handler jo mye om kostnader. Og hvor er det vi ønsker å være hen? På topp eller bunn? Helst på bunn. Vi ønsker å minimere kosten, sant? Vi ønsker å velge hvor mye vi sender til Miami og Los Angeles med hvilke selskap. Derimot så er det ikke sånn at vi kan bare sende uendelig mye mengder. Vi må jo sende det kunden etterspør, enig? Kanskje bare sende, kanskje si en milliard lysarmaturer hadde jo vært kjempeflott, men det trenger de ikke. Så de har en etterspørsel. Så etterspørselen er 800 til LA og 900 til Miami. Og da får vi at det vi leverer til totalt leveranse til Los Angeles må være 800, og total leveranse til Miami er 900. Så hvordan ser bildet ut nå? Vi har fått G, og så har vi, har vi LA, og så har vi Miami. Så hadde vi 2, X1, og så hadde vi Y1, og så hadde vi X2 og X2 og Y2. Sånn. Og de her hadde en etterspørsel på 800. Og de her hadde en etterspørsel på 900. Summen av det som kommer inn her i LA, det må være like 800. Det er den totale leveransen som vi ønsker å gi. Så det er den føringen her, og det kaller vi gjerne en føring, eller en constraint på engelsk, eller et krav. Nemlig at X1 pluss Y1 skal være like 800. Samme her. Y1 pluss X, eller X2 pluss Y2, det skal stå 2 der. Dårlig total. Skal være like 900, for det er da den totale leveransen. Miami vil ikke ha flere enn 900. Så da har vi to krav her. I tillegg så er det sånn at du kan ikke bare plassere alt for mye du vil på båten heller. Og båten den har også andre kunder. Så det er en viss kapasitet ut og går. Man kan ikke bestille for masse plass på båtene. Spesielt dersom de er allerede fylt opp med andre varer som skal til andre kunder fra andre selskap i Norge. Og da får vi sånn at vi har to begrensninger her. Det er vekt, og det er volum. Og da har vi sånn her da, at man kan maksimalt kjøpe eller bestille 20.000 et volum på 20.000, hvor du har da ganger med størrelsen av hvert av produktene. Og så har du så har du vekta da, hvor du da ganger med enhetsvekten. Og den kan ikke overgå 3000 kilo. Så legg merke til her at her er det ulikheter. Okay. Så det var ekstra krav. Og totalt får vi et firedimensjonalt problem, sant? For vi har fire variabler. Hvor her er målfunksjonen,
Her er funksjonen vi ønsker å minimere, og nå har vi da fire variabler, x1, x2, y2 og y1, y2. Slik at her var det etterspørsel, den må være oppfylt. Og her var det volum pluss kilo. Og det er da krav på båtene. Slik at man ikke overgår disse. Disse grensene. Det første vi skal gjøre nå, er å prøve å gjøre problemet litt mindre dimensjoner. Ikke sant? Fire dimensjoner, vanskelig. La oss prøve å gjøre problemet til todimensjonalt. Hvordan kan vi gjøre det? Jo, hvis dere ser de to ligningene her, så står det likhet her. Og da kan vi bruke de to ligningene der, til å uttrykke den ene som funksjon av den andre, og så kan vi da substituere inn overalt, for eksempel y1 for x1 og y2 for x2. Og det er akkurat det vi skal gjøre. Vi skal redusere problemet her ved å fjerne alt som har med y å gjøre. Så bruk etterspørselen i ligning 328 og 329, det er de to der. Og vis at C, at kostnaden i ligning, at den kostnaden her kan skrives om som en kostnad kun avhengig av x1 og x2. Og legg merke til nå at nå har vi da redusert til to variabler. Så hva skal vi gjøre? Det vi må gjøre er at vi må skrive om disse her. Dette her er jo ligninger, ser dere? Så dere kan skrive y1 er lik 800 minus x1, er ni? Og så kan vi skrive y2 er lik 900 minus x2. Får vi som en direkte følge av at summen av det vi leverer skal være lik etterspørsel. Når vi nå har her nå, så kan vi sette inn den der. Og så kan vi sette inn den der. Så regner vi litt på det, og da skal vi komme fram til den ligningen her. Så enkelt er det. Og det er ikke så veldig vanskelig. Ok. Deretter så skal dere gjøre det samme i disse føringene her. Nemlig sette inn den der og den der. Ok. Så det er det dere skal gjøre etterpå. Så her er det bare å substituere inn ting. Så her står det da, neste oppgave er at vi skal da skrive om de to siste føringene, slik at de blir på en mer hensiktsmessig form. Så første føring ser jo da sånn ut. Så dette, det er den her. Den skal da bli den her. Nei, sorry. Den her. Og den blå her, den skal bli den der. Og dette er jo da for CMG-grupp, og dette er Hapag-Lloyd. Ok. Og igjen så skal dere bruke den samme funksjonen her, nemlig at, som jeg sa, at y1 var lik 800 minus x1, og y2 var lik 900 minus x2, og da skal dere da rett og slett sette dem inn her. Det er det dere skal gjøre. Det klarer vi. Da får vi to nye føringer, men nå uttrykt ved hjelp av x1 og x2, og ikke y1 og y2. Så da har vi fjernet y2 og y1 fra problemet. Så da får vi dette problemet her til slutt. Vi får da den her, pluss de to føringene her. Hvor mange variabler har vi nå? Vi har ikke fire lenger, vi har bare to. Så vi har redusert problemet fra å være et firedimensjonalt problem til å være et todimensjonalt problem ved å bruke sammenhengen mellom etterspørselen og det vi leverer. Så da er vi i litt bedre situasjon, for da kan vi begynne å... Da har vi todimensjonalt mulighetsområde, altså der hvor er det vi kan leve innenfor, nemlig innenfor to dimensjoner. Og da skal dere tegne opp disse to
føringene her. Det er altså de her her. Og nå tegner vi om opp hvor det er likhet. For det er på en måte, det er likhet, det er da grensene i området vårt. Okay. Så dere skal da tegne opp de to funksjonene her, inn i dette koordinatsystemet, og legg merke til en ting. Husk at x1 må være større enn den er lik 0, og det må x2 være også. Hvorfor det? For vi kan ikke levere et negativt antall lysarmatører. Det gir ikke mening. Så den har nødt til å være positiv. Og det vi tegner med er at vi har gjort dem litt sterkere, disse her. Man kan eventuelt også gjøre sånn her, da. Så dette er en del av mulighetsområdet vårt. Så skal vi tegne opp de funksjonene her. Vi har jo en måte å gjøre dette her på. Vi vet for eksempel at 1000 her, hva er det for noe? Jo, det er skjæringspunkt med y-aksen. Så jeg vet at den funksjonen her, den starter her. Og hva er stigningstallet? Jo, stigningstallet er minus 0,5. Så for to steg bort, så går det ett steg ned. Ja, det var dårlig. Dårlig tegning. Det var ikke en linje. Men det er derfor vi vil at dere skal tegne opp mange punkter, men her har jeg ett punkt. Her har jeg ett punkt. Her har jeg ett punkt. Da kan jeg tegne opp denne her sånn. Så det var den der. Den her derimot, den er 1200. Så den starter her. Men den synker litt raskere. Den synker for ett steg bort, så går vi ett steg ned. Så den synker her. Der, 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 der. Sånn. Så da får dere denne type. Og begge x-ene må være innenfor dette området her. Så da er oppgaven. Legg merke til veien på den der. Den betyr at x2 skal være større enn x1, mens her skal være mindre enn x2. Så det vi skal gjøre nå er å prøve å finne ut hvor er mulighetsområdet vårt. Er det her, eller er det her? Vel, den ene skal være større enn, det var den her. Så det er over. Det er over den, det er på høyre sida av den her, mens mindre enn det er på ned venstre sida. Så da må dere finne det området som overlapper. Så vi fikk at vi hadde noe sånt, og så hadde vi noe sånt. Ok. Og da skal vi indikere alle hjørneløsningene. Og hva er hjørnene? Jo, hjørnene er ett hjørne der, ett hjørne der, og ett hjørne der. Så vi har tre hjørneløsninger. Og vi skal lese dem av, og så skal vi evaluere dem. Og der funksjonsverdien er størst, hvilken funksjonsverdi snakker jeg om? Oi, andre veien. Det er den der. Hvor den der verdien er størst i de tre punktene, der har vi funnet optimum. Så nå har det som kalles hjørnesteinsløsningene, er at vi vet at optimum må være i et av hjørnepunktene her. Det er et velkjent teorem som vi startet med innledningsvis, som vi ikke skal bevise her. Det er ganske vanskelig å bevise. Det skal vi ta for god fisk. Men det vi vet er at optimum ligger på et av de tre punktene. Så les av på grafen hvor de er. Regn ut kostnaden, som vi så. Og bestem hvilken x1, x2-verdier vi trenger. Og til slutt, hva er da transportkosten?
så husker vi det at det var to variabler til, nemlig, nå har vi jo på en måte bestemt ved hjelp av å finne den beste hjørnet her, hvilken, hvor mye vi skal sende via CMA Group. Så er spørsmålet, hvor mye skal vi sende via Hapag-Lloyd? Og da har vi nødt til å bruke de to optimale verdiene vi fant. Ikke sant? Vi har X1 stjerne og X2 stjerne. Kjenner vi? Er kjent? Den fant vi fra oppgave F. Kjent fra F. Og det skal bety hva blir Y1 og hva blir Y2. Jo, da må dere bruke den sammenhengen vi hadde her for å regne ut hva Y1 er fra X1 og Y2 fra X2. Bruk god tid på den oppgaven her, folkens. Det er sammensatt oppgave. Den er interessant. Den er absolutt aktuell. Mye god læring her. Når vi har kommet i land, så har vi lært ganske mye. Lykke til.